Takk for det. Det var et langt stykke musikk. Vi skal over I også noe uet ditt. Det en blues dog som kommer på vår neste platte som heter Blues from Hell. Den heter When the Crossword's Done. Hette jeg på det siste gang jeg spørte? We'll be right back.
takk for det. Vi fortsetter med en veldig gammel låt, den vi gjorde helt fra 1970. Like annet som gitarren her, for den ble laget på gitarren her I 1970, som jeg prøver å stemme litt på. Den... ja, den het den gangen In Annalise Bauer. Den har kommet nå I en helt ny drakt, så det har blitt en helt ny låt. Den tilkuttet på skiva vår, In Annalise Bauer. Og den går... Unnskyld også at vi bare trekker pusten litt. Tror vi var så inne I blues-gruven at det ble skikkelig kult. Vesletrikk, en gang de spilte så begynte de på fem forskjellige låter, alle var fem musikere, og så begynte de på fem forskjellige låter. Det ikke riktig sånn, det en ny variant. Du gjør det beste for å komme I verset. Vi skal fortsette med en låt som heter The Green Turtle. Bare skjær gjennom, tar en kjapp slutter.